strengt tatt vet jeg ikke hva for jeg tar denne scenen når man blir lastet opp noe sted, men bare sånn i tilfelle at han blir lastet opp, så kan han i hvert fall si god morgen. En kald morgen. Men, nei, jeg er innstilt på boykott da, YouTube, jeg. Ikke bruker de i det hele tatt, hverken til å se på eller til å laste opp til. Men Knut er jo inne på noe når han sier at det vil jo aldri YouTube merke. Men jeg vil i hvert fall merke det. Jeg tror jeg vil få litt mer ro i sjelen hvis jeg holder meg langt vekk fra YouTube. Det faenskapet. God ettermiddag, her er lørdagen, nyheter, 100 beltevognen. Ja, vi. Langt der vest ved Santa Fe. Velkommen til Helt Nytt! Dagens vert er Halvdan Sutle. Det meldes fra USA at det har brutt ut full panikk i YouTube sitt hovedkontor i Mountain View, California. Etter at det ble kjent at den kjente spansk-norske medieprofilen og seriebloggeren Arild Helgeland har truet med handelsboykott av YouTube. Og at han oppfordrer alle sine seere til å gjøre det samme. Helgeland, som opprinnelig er fra Norge, flyktet tidlig på 90-tallet til Spania for å unngå straffeforfølging i hjemlandet etter at han i en årrekke hadde drevet ulovlige piratsendinger. Han ble arrestert mange ganger og kastet i fengsel flere ganger sammen med medlemmer av mediekartellet sitt. Men sendingene tok ikke slutt før Norges forsvarsminister Åse Kleveland ble satt på saken, og en større militær aksjon førte til at Helgeland flyktet landet sammen med livvakten sin. De bor fremdeles på hemmelig adresse i en utilgjengelig del av de spanske alper, ifølge norsk etterretning. Den amerikanske presidenten Donald Trump har allerede informert kongressen og den spanske regjeringen at det kan bli aktuelt med sanksjoner mot Spania. Skulle Helgeland velge å fortsette denne handelsboikotten? Det er forventet at YouTube sine tap vil føre til oppsigelser. Helgeland har informert om at han kan komme til å flytte hele medieimperiet sitt til Facebook. Og der er stemningen at naturligvis en helt annen. Max Zuckerberg har allerede annonsert at han vil komme med en pressemelding i løpet av dagen. Vi kommer tilbake med mer nyheter etter hvert som denne saken utvikler seg. Her velkommen til kaffebloggen, som i dag blir kun lastet opp til Facebook. Jeg har ikke noen plass på YouTube jeg kan laste den opp, så derfor blir det bare til Facebook. Ja, jeg hadde jo tenkt å sende den direkte, men jeg sitter og hører på galskapen. Vet du at det blir ikke noe av rusreformen? Fremskrittspartiet, de jævlene, de vil nå sabotere rusreformen. Det er ikke at den rusreformen på noen måte gikk langt nok, men den var et skritt i riktig retning. Ja, jeg må hente kaffe igjen. Ja.
nå kan jeg godt si at det kunne jeg jo godt gjort før vi begynte opptaket. Jeg er så enig. Jeg har så da stresset litt med YouTube, men det ser håpløst ut. Jeg har skrevet akkurat de rette klagene, men jeg har ikke noe særlig tro på det. Jeg tror ikke noe kommer til å gå rette veien. Nei, jeg har mest lyst til å holde meg helt vekk fra YouTube, helt til... Altså, hvorfor skal jeg laste opp noen ting så helst hvis jeg ikke vet at det forblir noe for alltid? Altså, jeg gidder ikke laste opp VR-kanalen bare for å finne ut at om 14 dager så er det ingen VR-kanal, for de holder jo på med implementeringen av dette her, den artikkel 13-greiene fremdeles. Det er all over. Bare se hvor mange færre abonnenter du har fått. Det er ikke på grunn av at folk har sluttet å abonnere på deg. Nei, det er abonnentene dine som har blitt slettet av YouTube. Og det er utrolig så mange abonnenter jeg har fått slettet. Vel, gått ned. Ja, jeg skal ikke ta det etter hukommelsen, men det var sikkert 20 abonnenter mindre i løpet av den samme natten. Ikke at jeg abonnerer på en del kanaler da, men skal man si at 20 kanaler kan utgjøre av mine, de kanalene jeg abonnerte på? Ja, i hvert fall 15%. Og det er jo dramatisk da. Selvfølgelig har jeg abonnert på kanaler som spesielt har konsentrert seg om ytringsfrihet, i tillegg til aviation og en del folk som er flinke til å bygge, uansett hva det er, nesten hva som helst. Om de bygger hjemmebygde tankser eller fikser opp gamle biler. Noen av de som er veldig spesielt flinke til å fikse opp gamle biler er jo Be for Build. Men de lager jo så sjeldent videoer at du blir ikke akkurat stresset over å se på disse videoer. Du blir mer stresset over å vente på neste. For jeg har lyst til å se fortsettelsen. De holder på å lage et svært monster av en biltransport ut av en gammel drittbil, så de... litt rart at jeg er interessert i sånt, men det er interessant. Alt som blir gjort av folk som kan noe er interessant. Men hvis det blir gjort av folk som ikke kan noe, sånn som for eksempel handlerne Pøgg, som tydeligvis ikke kan noe, så slutter jeg å se på det. Jeg vet ikke om dere vet hvem Pøgg er. Han heter jo ikke det da, men for å spare dere for å gå inn og prøve å se på hvem han er i det hele tatt. For jeg har jo sett det at alt jeg advarer mot, det må folk gjøre. Så hvis jeg advarer mot Pøgg, så vil jo alle se han. Derfor så ser jeg ikke helt korrekt brukernavn på han. Men han er en sånn... Det som gjorde han begynte å se han var en av de første som holdt på et verksted. Men etter hvert så begynte han bare å tulle og si «Fucking this and fucking that» og alt var bare «Fucking this and fucking that» og jeg ble drittlei han. Tenk litt på om jeg skulle prøve å starte en ny blogg en eller annen gang. I hvert fall ikke kaffebloggen, for det navnet det er jo... Det er ikke godt, aldri vært godt. Det var bare godt når jeg spilte det inn til morgenkaffen for lenge siden. Det er ikke noen sånn politiske blokk. Jeg kan ikke lage en sånn vennlige blokk, vennskapelige blokk. Blogg. Blokk, sier jeg. Blogg. Må jo kunne uttale ordene her. En vennskapelige blogg med... Ja, hvor folk sendte videoer, fortalte om livet sitt der, hvor bra det var for fortrinnsvis, men selvfølgelig hvis det skjer noe som ikke er bra, så må det være lov å si at i dag er jeg litt trist på grunn av at det og det har hendt. Men rett og slett litt mer om liv og lære, vil jeg bare si. I hvert fall ikke kristen lære, det vil vi ikke ha. Ikke at jeg kan godt ha kristne venner, jeg har faktisk ganske mange, mange gode kristne venner. Det jeg ser godt med deg, det er at hvis jeg skal høre noe om hva de mener om en sak, sånn utifra et kristent perspektiv, så må jeg hale det ut av det, for at vi har en sånn avtale at med mindre du spør, så skal vi ikke snakke om kristendom. Så det gjør vi ikke. Ikke Helge heller, selv om han er Smiths venner. Men vi snakker jo aldri om Gud og sånt.
kan ikke velge tro så mye på Gud lenger. Jeg tror han har blitt ganske skuffet av denne guden sin i alle fall. Smiths venner, det er faenskap, altså. Det er jævelskap, det er sånn. Det er altså Jehovas vittner, det skulle vært rett og slett forbudt i Norge. Brunstad senter kaller de seg for nå. Altså, er de blitt rasister? Det har jo alltid vært det, men altså, nå går ut og kaller seg for Brunstad senter. Det høres ut som en gjeng med brune rasister. Altså, at Smiths venner er rasister, det er det ingen tvil om. Det har jeg alltid visst. Helge er et unntak, men så ikke har noe typisk Smiths venner. Ikke Knut heller for øvrig. Ja, altså, Knut Riis har jo aldri vært Smiths venner. Det er ikke han jeg tenker på. Nei, jeg har mange venner som heter Knut, og jeg har en skikkelig fiende som heter Knut. Det samme kan du si når det gjelder Paco, så har jeg en veldig god venn som heter Paco, som driver en restaurant og kafé, og så har jeg en annen venn som heter Paco, som er sigøyner, og som er veldig ok, og så har jeg en annen venn som er sigøyner, og også heter Paco, som er en skikkelig jævel. Så, nei, navnet er vanskelig. Men, kan jeg si, sigøyner og flest synes jeg er ok, det er veldig sjelden du kommer bort i kriminelle sigøyner i Spania. De er blitt mer integrerte som en del av befolkningen her. De bor i vanlige hus og har vanlige jobber og vanlige biler og går rundt på gaten og ser ut som vanlige folk og tenker vanlige tanker. Men det er ikke alle plasser det er sånt. Du skal ikke lenger til Sevilla. Så er det jo en helt uhyggelig sigøynerleir. Eller over i Portugal. Jeg synes ikke det er så veldig kjekt å se de rekene langs gaden i elva, så jeg gjør ikke det. Men vi er ikke noe plagte med de her. Men her er de så integrerte. Vet du hva? Paco. En av de gode Pacoene. Det var vel han Lukas Paco det, som sa, vet du at disse her kriminelle innvandrerne hjelper oss. Du vet, nå er det de som får fokus rettet mot seg fra pressen av kriminaliteten. Så sigøynerne slipper fri nå, sier han. Nei, jeg tror ikke det er nære kriminalitet blant sigøynere i Spania enn andre spanjoler. Jeg tror Paco har helt rett i at det er innvandrerne som står for hoveddelen av kriminaliteten. Og derfor så synes jeg det er så sykt når NRK prøver å sensurere den nyheten. Og liksom gjøre et nummer av at det, ja, men vi kan jo ikke ta oss og stigmatisere innvandrerne med å si at kriminaliteten har økt på grunn av innvandring. Selvfølgelig er det det som er årsaken. Det er bare hender hvordan jeg prøver å forfalske sannheten. Og akkurat nå, sånn som de gjør noe med rusreformen, de prøver å fremstille det som at det er positivt at det ikke blir noen ting av den. Alt er der på grunn av en IS-kvinne, altså ikke sant? Her har vi en rusreform som ikke på noen måte går langt nok, men som er et skritt i riktig retning. Og så kommer det en IS-kvinne, en terrorist med et forkjølt barn til Norge, og på grunn av det så ryker hele denne rusreformen. Altså, faen! Faen har Fremskrittspartiet. Altså, hvis dere bare hadde holdt dere til rusreformen, så skulle jeg ikke sagt noen ting på at dere går ut ifra den regjeringen, for at jeg synes det må være helt grusomt å være i den regjeringen. Men jeg sier, Siv Jensen, faren tar deg hvis du rører rusreformen. Ellers vil jeg bare ønske alle sammen en riktig god dag, og så nå kommer spøken til Knut. Jeg lo godt, da Knut. Langt der vest ved Santa Fe. Velkommen til Helt Nytt. Dagens vert er Halvdan Sutle. Det meldes fra USA at det har brutt ut full panikk i YouTube sitt hovedkontor i Mountain View, California. Etter at det ble kjent at den kjente spansk-norske medieprofilen og seriebloggeren Arild Helgeland har truet med handelsboykott av YouTube. Og
at han oppfordrer alle sine seere til å gjøre det samme. Helgeland, som opprinnelig er fra Norge, flyktet tidlig på 90-tallet til Spania for å unngå straffeforfølging i hjemlandet etter at han i en årrekke hadde drevet ulovlige piratsendinger. Han ble arrestert mange ganger og kastet i fengsel flere ganger sammen med medlemmer av mediekartellet sitt. Men sendingene tok ikke slutt før Norges forsvarsminister Åse Kleveland ble satt på saken, og en større militæraksjon førte til at Helgeland flyktet landet sammen med livvakten sin. De bor fremdeles på hemmelig adresse i en utilgjengelig del av de spanske alper, ifølge norsk etterretning. Den amerikanske presidenten Donald Trump har allerede informert Kongressen og den spanske regjeringen at det kan bli aktuelt med sanksjoner mot Spania. Skulle Helgeland velge å fortsette denne handelsboikotten? Det er forventet at YouTube sine tap vil føre til oppsigelser. Helgeland har informert om at han kan komme til å flytte hele medieimperiet sitt til Facebook. Og der er stemningen naturligvis en helt annen. Mark Zuckerberg har allerede annonsert at han vil komme med en pressemelding i løpet av dagen. Vi kommer tilbake med mer nyheter etter hvert som denne saken utvikler seg. Kaffebloggen vil den nærmeste tiden kun være tilgjengelig på denne Facebook-siden. Vennligst følg denne Facebook-siden.